President. Dette har vært debatten der regjeringspartiene har gått som katter rundt grøten, og deretter har de tatt seg noen runder rundt Oslo rådhus, der de også har fått samling eller fått følge av Frp. Man skulle jo nesten tro at regjeringen var i opposisjon. Og det er nå opp til regjeringen å legge frem valgfag så patent at det ikke skulle være nødvendig for Torger Ødegaard å sende en søknad til statsråd Kristin Halvorsen, som kommer til å behandle den søknaden. Jeg skjønner ikke hva man er engstelig for. Det er regjeringens utfordring å nå sørge for at valgfagene blir så solide at det overflødiggjør søknader fra Torger Ødegaard eller andre som stiller spørsmålstegn ved innholdet i det. For Høyre så er det et tankekors etter denne debatten at man ikke helt er villig til å akseptere at de nygifttiltakene man har satt inn, er nivådeling. For Høyre er det et tankekors at man ikke vil erkjenne at tidspresset rundt innføring av valgfagene er så stor at det kan komme til å gå på kvaliteten løs. Statsråden innrømte jo i replikken at ja, vi har forferdelig dårlig tid. Og man må jo ikke undre seg over at skolepolitikere der ute som sitter med ansvaret når valgfagene skal innføres til høsten, ber om og trenger mer avklaring tidligere enn det de nå kommer til å få. President, jeg konstaterer at det har vært en bevegelse i retning Høyre for SV i skolepolitikken. Det gleder meg. Vi ser det på tilslutningen til karakterer i valgfag. Og hvis jeg skal si noen som lar seg styre av ideologi her, så må det jo være regjeringspartiene som er så opptatt av at man ikke skal drive nivådeling, at man rett og slett setter en stopper for tiltak som vi vet kunne ha vært til god hjelp for mange av de elevene som sliter kolossalt i norsk skole i dag. Og det er jo ingen hemmelighet at lærebøker i barneskolen er gul, grønn og rød, og at det er en kamuflert form for nivådeling eller tilpassing av oppgaver. Men spørsmålet er jo om ikke skolen kunne ha organisert dette vel så effektivt hvis man hadde fått mulighet til å kjøre intensivkurs i matematikk på samme måte som man kjører intensivkurs i lesing for de elevene som sliter mest med lesing. Så jeg føler på en måte at debatten her i dag den tar de samme litt karikerte veiene som vi opplever ellers. Og la det ikke herske noe tvil om Høyre kommer til å stemme for den innstillingen i dag i den tro at regjeringen og departementet anstrenger seg maksimalt for å oppfylle de forutsetningene for valgfagene som er beskrevet i stortingsmeldingen.